Magnus, du har jo lovet meg et innslag med svar på et praktisk mysterium. Du har vært litt hemmelighetsfull i det siste. Hva er det du har funnet på? Jeg har jo lagd veldig mye tull og tøys opp igjennom, så det er deilig for meg å endelig kunne lage og fortelle en historie med tung gravejournalistikk. Du klarer ikke å si det engang, men du mener du har gjort det? Ja, gravejournalistikk. Gravejournalistikk i bånd. Enten så klarer du første del av ordet, eller siste. Gravejournalistikk i bunn. Bånd. Ok, hva snakker vi om da? True crime. Du har funnet et uløst mysterium? Ja, det har jeg. Hvilket mysterium er det? Det handler om vaskemaskiner, Jon. Oi, ja. Spennende. Vi kan se på det. Ja. Her er Til bunns med Magnus. Rart når det er første gang man snakker om det, eller sånn. Det var en sånn skikkelig fin sommerkveld i Oslo. Og jeg er på vei ut døra, så ser jeg at det er bare ett minutt igjen av vaskemaskinen. Så jeg tenker at jeg rekker å henge opp vasken før jeg går. Men jeg kan sverge på at det tok mye mer enn ett minutt. Er det sånn at alle vaskemaskiner sier at det er ett minutt igjen, og så er det 3-4 minutter? Så da tok jeg en avgjørelse på at dette her, det skal jeg komme til bunns i. Det første jeg måtte gjøre var å finne ut om følelsen min var riktig. Jeg satte i gang en vask og gjorde meg klar til å ta tiden på vaskemaskinens siste minutt. Klokka passerte ett minutt, men vaskemaskinen var ikke ferdig. Hvor lang tid ville dette ta? Står det null? Null minutter nå. Utrolige 3.46. Men gjaldt dette bare min maskin? Jeg bestemte meg for å gjøre det jeg pleier å gjøre når jeg lurer på noe. Jeg sjekket med Google. Hei, velkommen til Google Norge. For å gi deg best mulig veiledning, velg deg oppi hva henvendelsen gjelder. Vaskemaskin. Siste minutt. Lang tid. Hvorfor? For å gi deg best mulig veiledning, velg deg oppi hva henvendelsen gjelder. Nei. Jeg fant etter hvert ut at nettjenesten deres fungerte bedre. Det viste seg at det er mange der ute som har opplevd det samme. Over hele verden diskuterte folk problemet med det lange siste minuttet til vaskemaskinen. Men hvorfor er det sånn? Er det en sammensvergelse som involverer alle vaskemaskinprodusentene? Jeg tok kontakt med vaskemaskinekspert Einar Teigstad Lervik for å spørre om hvorfor vaskemaskiner bruker så lang tid på det siste minuttet. Produsenten har lagt inn massevis av sikkerhetsfaktorer. Men hvis du da har veldig mye av en tekstiltype som trekker veldig mye vann, så vil maskinen bruke lengre tid enn det han da har beregnet. I dag så tok jeg tiden på vaskemaskinen min, og det siste minuttet tok 3 minutter og 46 sekunder. Da vil jeg anbefale at du sjekker utløpsslangen og vannfiltret. For da kan det være det at det vannfiltret kan være tett. Det kan være mye lo som ligger under, sånn at pumpa har problemer med å få ut alt vannet med en gang. Takk skal du ha. Jeg dro hjem for å sjekke vannfiltret mitt, men det viste seg at det ikke var noe problem. Det måtte handle om noe annet. Jeg var nødt til å gå tilbake til utgangspunktet, min egen vaskemaskin. Jeg skjønte at jeg måtte konfrontere produsenten. Hei, hei. Hei, sånn. Magnus, ja, vær ned. Hyggelig. Så her jobber du. Her jobber jeg, vet du. Ja. Jeg har en Blomberg vaskemaskin. Ja. BWD384W2. Og når det står på den at det er ett minutt igjen av vasken, hvor lang tid tror du det da er igjen av vasken? Det kan variere en god del, faktisk. For
at den, det sensorer på maskinen som da vil sjekke for eksempel hvor møkket vannet når vaskemaskinen ferdig. Og hvis den da merker at vannet fortsetter møkket, så vil den da fortsette å vaske. På min klokke her så stod det 3 minutter og 46 sekunder. Så som nå nylig så kom jeg for sent til en avtale, for jeg måtte vente på at vasken skulle bli helt ferdig. Kanskje beregne litt mer tid neste gang, da? Beregne etter det som sto på maskinen. Det burde ikke være sånn. Du burde kunne stille klokka etter vaskemaskinen, faktisk. Hvis det sto for eksempel 5 minutter, og så var det bare 3, så hadde man blitt glad. Men når det står 1, og så er det nesten 4, da blir man jo veldig skuffet. Det var faktisk en veldig god idé. Vi skal prøve da å juge andre veien i stedet. Vi da legger til litt ekstra, så det blir positivt overrasket. Ja, det er bra. Det skal vi ta videre. Takk skal du ha. Takk, takk. Jeg ble glad for å høre at vaskemaskinerepresentanten syns forslaget mitt var bra. Så glad at det var først da jeg kom hjem. Det gikk opp for meg hva han faktisk hadde sagt. Det var faktisk en veldig god idé. Vi skal prøve å juge andre veien i stedet. Det hele var en innrømmelse av at det vaskemaskinbransjen holder på med er regelrett løgn. Opplevelsen har endret meg. Når jeg nå tenker på vaskemaskinen min, stoler jeg på at den kan vaske klærne mine. Men jeg stoler ikke på at den kan klokka. Ja, her kom du til bunns, Magnus. Ja, det er de modigste som tør å fortelle disse historiene. Ja. Det var sterkt. Ja, det var sterkt å se igjen nå. Ja. Heisan, håper du likte klippet. For å se flere klipp som dette, så kan du følge vår YouTube-kanal, og det gjør du gjennom å klikke der. Eller så kan du trykke her, og da kan du se hele episoden på Discovery+. Ses der. Eller der. Eller her.